Jeg heter Sjurur Hammer. Jeg har PhD innenfor lojfrøye og omkvarstolkning, og jeg arbeider i omkvarstående innan natur- og markfelt. Akkurat leiklåter omkvarstående er å trygge borerdiga menning av føreska samfunnet, og dette merker at vi skulle til å ta atlit til naturene og i ødelen tøy som vi gjør. For at landet og kommuner skulle kunne ta beste avgjører, så merker det at dator, eller naturdator, nøyest av til ganslige. Og dette er i høyhetsheit en mykt arbeidsøkje at trygge at naturdator er innsamleier om utbraslig av til dømes fuklon og planton, og at det har gjort det gansligt til imiske stånander og for så vidt einstaklingar som skulle ta avgjør. Personlig har alltid at arbeid i omkvarstående er bare spennende og tydningar mykje. Det er en stor, bare global, men også en førisk avbjøring at stekka missen av lojmarkfeltet. Dette er et tydningar mykje arbeid som vi gjør. Det er nekvar høttaner av føriske naturene, såsom dolking, invasiv jord og planter og trening av lente. Og hese er mange avbjøringarna arbeider vi at løysa narre. Og her har vi eisne en appell til tikkun som kanskje er lesande at vi har et ønske om at få nekvar imiskar naturvendar avbjøringar lustar. Om det er å arbeide i en verskatland som løser ankra naturvendar avbjøring, såsom innan datafrøye, evnafrøye, eller lojfrøye, eller samfunnsfrøye, så vil jeg gjerne oppmuntra tikkun til å kontakta oss.